Kjære landsmøte. Jeg har tidligere bakgrunn som nestleder av Studentenes Landsforbund, STL, Norges største partipolitiske uavhengige studentorganisasjon, med et medlemstall på over 100 000 studenter. Som nestleder i STL så var jeg veldig stolt av å kunne se at mitt parti, Det Norske Arbeiderparti, prioriterte bygging av nye studentboliger hvert eneste år. Det at det i programkomiteens innstilling til program for 2009-2013 står at vi skal prioritere å bygge minst 1000 nye studentboliger i året, synes jeg er kjempebra. Det er viktig både utdanningspolitisk og boligpolitisk. Vi må fortsatt stå i bresjen for å sikre at studentene våre har gode og rimelige boliger. Men hva med unge boligsøkere i etableringsfasen? Er tiden nå overmoden for å ta et felles tak for denne gruppa? Å kunne komme fra for eksempel en lesesal og skal ut i samfunnet for å etablere seg, er ikke lett når det er høye boligpriser. Høye boliglån på toppen av det å skulle betjene store studielån er krevende og mer enn det de fleste er i stand til. Og i tillegg så kommer det plutselig barnehageutgifter, i tillegg til transport og andre utgifter man har. I vårt parti er vi enige om at bolig er en av de viktige tingene folk trenger for å ha et godt liv. Unge mennesker i etableringsfasen trenger dette gode livet. Derfor har vi en jobb å gjøre. Det er da vi trenger et verktøy som kan hjelpe unge mennesker i etableringsfasen til å kunne leve med de daglige boutgiftene uten å brekke både nakke og det som verre er. Et stikkord her må bli Husbanken. Husbanken må gjøres til det verktøyet det en gang var for en sosial boligbygging. Et aktivt politisk redskap som sikrer alle bolig i en økonomisk, til en overkommelig pris, enten de ønsker å eie eller de ønsker å leie. Og Husbanken må bli et reelt alternativ til markedskreftene. Og det her tror jeg bare at det er Det Norske Arbeiderparti som kan klare å sette ut i livet. Det viser i hvert fall historien. Derfor trenger landet en handlekraftig regjering, ledet av vårt parti, og neste gang ifra høsten av. Vi skal gå fra ord til handling, som vi alltid har gjort. Og vi må gjøre den gode sosialteoretiske boligpolitikken i programforslaget om til en god sosialpraktisk boligpolitikk. Og dermed holder vi ideene i den sosialdemokratiske velferdsmodellen fast og hjelper folk over kneika når det trengs. Og velgerne, de ser igjen hvem de kan stole på. Takk.